Det var akkurat dette her som inspirerte meg til å skrive motvindsangen. Den kom til meg for snart 2 år siden. Og den omvandler all den mulighet som er på oss, og ikke minst konsekvensen av det. Men vi kan stoppe det. Har vi engasjement nå? Har vi trua på at dette, vi skal klare det, så klarer vi å stoppe det. Nei, det kom til samme side.